mener jeg. For hvis, du er to, eller hvis du bare er to, så kan morderen ta han ene, og så kan han stikke og begynne å herre med en annen, liksom. Og så er det ikke en treperson som kan komme og hjelpe han så lenge. Nei, ikke sant? Ikke sant. Det er mer av, jo flere survivors, jo bedre. Ja, jeg føler det blir lettere sånn sett, uansett. Men det var faen meg nære på at vi kom oss unna, da. Ja, det var det. På hvem av de forskjellige morderne jeg kunne være, vel? Du har en som, han har motorsag, han andre, han kan legge som bjørnefeller, og han tredje, han kan begynne å ringe som klokke, og så kan han bli usynlig og gå litt fortere. Så der, ja. Så han kan for eksempel bare stå bak en som holder på å jobbe her! Hæ? Supert. Hører du det her? Jævlig sagt det gikk ut av det greiene. Au! What the fuck? Usynlig også, ja da. Ja, jævla kuk. Skal liksom ikke være en ting. Har han tatt deg, Tom? Ja, han traff meg en gang i hvert fall. Er det mange forskjellige generatorer på en bane her, eller hva faen skjer? Faen. Var det deg jeg hørte? Åh, fuck! Nei, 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 nei! Nei! Og du har lommelykt! Fuck, jeg fant en lommelykt. Kødder du? Det var en annen bane da. Er det forskjellige baner på forskjellige personer? Kom igjen, Tom! Kom igjen, rist deg løs, Tom! Ja, jeg prøver! Det hørtes ikke bra ut! Jævlig vrang da! Jævlig skjelv rundt. Er det noe jeg skal bruke, det der? Nei, det er generatoren deres, det. Ja, fittetryne. Og så jævlig lenge jeg måtte stå og skikke ned i bakken da! Jeg bare hørte makken etter meg selv. Det er sånn, jeg kan være usynlig, men da kan jeg ikke slå, så jeg må ut av det greiene, liksom. Men den føltes fortsatt ganske teit ut, for å være ærlig. Jeg skal ta så drit i å bruke den, jeg. Tom! Atle løper rett til siden av meg! Jeg hører deg da, din jævla gjøk! Jeg hører! Ja, men jeg trodde ikke at du kunne åpne dører, fordi det du står på nettet var at ja, nei, men da vet ikke morderen at du er der. Ja, hvis ikke jeg hører deg inni der. Jeg hørte deg inni der, og så stod jeg kunne trykke på space for å searche inni der. Skal du få til å ligge der og råttene? Tom! Hva? Ok. Og du dæva? Ja. Dæva du? Jeg var sånn, jeg angret, for jeg tenkte, å faen, du kan jo komme deg løs, men du dæva jævla fort deg. Jeg gjorde det. Det er der du fant ting. Hvor faen er Tommen da? Han kom seg faen meg unna i stedet med Holten. Kan jeg liksom spekte et Atle? Nei. Da har det blitt mugg. Hører du bjellene? Ja. Jeg brukte den ikke, jeg skulle bare se om du hørte meg. Det bråker som faen med brukeren. Jævla intens musikk hele tiden. Jeg vet. Jeg ser Tom ser rundt deg, det var som et helvete da. Ja, det er sykt. Jeg har ingen indikasjon på om du er rett ved siden av meg, eller hva faen. Det får du. Eller om du står der borte og herrer med den. Hvor er du? Jeg kan høre deg, Tom. Det er ikke noe vits. Å nei. Faen, jeg prøver som... Ser du hvor faen du er? Nei. Faen! Hva faen?! Jeg hører du griner, men du griner alltid på den ene siden min. Flytter du på deg, eller? Sånn jeg har sett, ass! Løfte rundt og rundt! Jeg så ikke den der! Å, fy fader, er det mulig? Jeg så ikke den der, så jeg skjønte ikke den, for den kom alltid fra høyreøret mitt! Faen! Du var jo rett ved siden av deg, din klom! Herregud! Å, fy fader, det er intenst, ass. Jeg er bomma, helvete! Jeg traff deg ikke, gjør jeg det? Nei, men hvis jeg bærer noen, det er da du skal lyse meg i trynet. Da mister jeg de. Ok. Kom igjen, Tom! Nei, det er for sent. Jeg synes jeg alltid ikke egentlig lenge, da. Nei, altså! Du var seig! Jeg hadde den 2 ganger liksom, begge to slapp seg ut, og den ene gangen så satt du kjempe i det jævla skapet. Jeg skjønte ikke at det var der, jeg. Jeg målte på å få så jævlig lattekrampe, for du beina så fader ut hele tiden liksom, og du bare, beveger du deg, eller? Og jeg bare, nei. Atle, jeg satt sånn, og så tenkte jeg, åh, jeg kommer ikke til å se på, så bare... Det var sånn, jeg så at det stod search, og så trykte jeg på venstreklikket i det, så han begynte å slå inn, og da så jeg inn i boksen, og da så jeg at du satt der den figuren din, og bare stirret sånn. Da var det sånn, ok, da trykker vi på space med en gang, og så, Men det hadde vært litt morsommere da, eller det hadde vært mye skummelere hvis dere som satt inni der, ikke kunne ha sett rundt på utsida. For da hadde det blitt sånn, da hadde du sittet der og bare, å fy faen, jeg håper ikke han kommer nå, og så plutselig så bare smeller de dørene seg opp. Ja, ikke sant?